Og politikere med på å forme det språket som vi bruker når vi snakker om kunst. Og det språket, det smitter. Vi tilpasser oss jo så godt vi kan. Det følger jo penger med ordene. Men det gode ord? Virker ordene? Jeg vet at de kan bli bedre. Så tilbake til laksen. Jeg forfatter, jeg næringsdrivende. Men staten vil at jeg skal drive mer næring. Og nå det sånn at oppdrett av laks populært. Men det ingenting for meg. Kollegene mine og jeg, vi kan ikke laks. Men vi kan ord. Så kjære politikere. Bruk oss. Vi kan være ordsmeder. Vi kan hjelpe dere med å velge de rette ordene sånn at også vi kjenner oss igjen. Vi som produserer råvarene for kundene. Eller altså vi som skriver bøkene for leserne. Et forfatter hjelper politiker til å finne språket firma. Ikke det en kreativ næringsvei og innovativ entreprenørskap? Ikke det nyskapende forretningsutvikling? Vil ikke det styrke bærekraften i kulturnæringen? Og insentivene? En vinn-vinn-situasjon. Altså en kreativ synergieffekt. Jeg skal starte det firmaet. Jeg skal søke Innovasjon Norge om støtte. Jeg skjønte nå at det måtte være et AS, men altså, det blir det. Så en viktig egenskap ved ord, det at de kan lyttes til. Og politikere, de har jo noen favorittuttrykk. Og nei, jeg tenker ikke på fokus denne gangen. Men disse favorittuttrykkene flittig i bruk og spektakulært vage. For når vi sier noe til dere, så svarer dere at dere setter det på dagsorden, og dere skal utrede om dere skal ta grep. Dere tar det i alle fall på alvor, og dere vet at her det en jobb som må gjøres. Og det mest himmelstormende uforpliktende av alt, dere hører hva vi sier. Men ikke bare hør, lytt til oss. For jeg tror at vi vil veldig mye av det samme. Vi snakker bare hver vår dialekt.